Dagsnytt klokken 12. Ja, kulden den slår mot meg her i vinduet. Og som dere ser i kanten på veien så har det regnet. I går nok så mye. Så mye at vi praktisk talt var inne hele dagen. Jeg var ute 2 små turer da. Men jeg tror ikke det ble så mye som 2000 skritt til sammen en gang. Ja, i dag så skal jeg til tannlegen. Så hvis det blir noe blogg, og det tror jeg det gjør. For jeg ser det har kommet ting både fra Norge og fra over der, fra Santa Fe. Ja, så har vi jo nedmeldingen Dore. Så det er mye kjekt å se på her. Men hva tid det blir ferie, det er en annen sak. For jeg skal som sagt til tannlegen. Vi starter med San Miguel og Santa Fe, tenker jeg. Ja, god morgen her og være fra San Miguel. Nå har de meldt regn i 3 dager. Og det har ikke vært regn. Det har vært et par dråper, men det er ingenting. Men i dag så skal det regne, visstnok. Det er for bløtt i dag. Det kommer til å bli 16 grader på dagen og 13 på natten. Og det kommer til å bli sånn som dere ser nå. Det kommer til å bli litt mindre frem mot 12-1-2-10, og så skal det stige igjen og bli masse regn i kveld. Ja, hvor mye? En 8-9 millimeter, noe sånt. Ja. Ellers så i dag blir det jo direktesending 12-tida. Så dere får formidle den. Så snakkes vi. I morgen skal jeg en tur til Madrid. Men jeg får nok sendingene. Men det blir litt tidlig i morgen. Så jeg skal en liten tur til Madrid i morgen. Så sånn er det. Ha en riktig god dag. Ja, riktig god mandag og velkommen til kaffebloggen. Ja, du har begynt å få samme type vær som vi har i Merida, du, Ove. At det varsles regn, og så kommer det ikke. Det er det som er vanlig her. Men de siste dagene har det nå vært mye regn, altså. Så vi har vært litt plagte. I går så var det ikke mye. Jeg var ute 2 små turer, som jeg nevnte, bare for å få strukket beinene. Og målsetningen det er jo å ha 10 000 skritt i dagen. Jeg klarte ikke 20% av det en gang i går, så det skyldes jo bare været. Da får jeg vel kanskje bortimot 3000 skritt bare med å gå til tannlegen, så vi er jo godt i gang der allerede. For bil, det bruker jeg ikke. Det er jo helt umulig å parkere i Merida. Det er jo nok av parkeringsplasser. Det er bare at de er like langt ifra tannlegen som vi er her. Så da har det ikke så mye hensikt. Å parkere forbi tannlegen, det tør jeg ikke engang om jeg setter den med nødblinken på. For det er jo en av de få trafikerte gatene her i byen. En nødblinkparkering kan du gjøre de fleste steder. Rundkjøringer er jo det beste. Da setter du bare den i ytre filen. Det er helt akseptert overalt. Politiet også gjør det. Jeg skal som sagt til tannlegen, og jeg tenkte at jeg skulle se litt på været i Merida mens jeg går inn til tannlegen. Mens jeg er inne hos tannlegen, så skal dere få høre litt mer om Lion Air. En litt mer sannsynlig teori enn den der sinnssvake konspirasjonsteorien om hacking. Den har jeg nå ingen tro på. Min co-pilot, han var jo skeptisk til det. Veldig skeptisk egentlig. Jeg må si han avviste den teorien. I dag har han kommet med en teori om Lion Air som der er nok så mye mer
hold i. Den kommer senere, for jeg skal som sagt altså nå ta været på vei til tannlegen etter at dere har vært en tur i Santa Fe og sett hva Knut holder på med. Og det litt av hvert det. Veldig innholdsrike blogg fra Knut i dag. Hei, godt folk. Ja, det jo det ute i verkstedet jeg får mest views og likes og sånt. Så er det driten jeg har fått tag i dag. Hæ? Er det noen som kan se den der? Det helt på grensen av hva som går. Hadde jeg vært litt smartere, så hadde jeg sannsynligvis sagt nei, det der kan dere prøve å rette selv. Eventuelt for å kjøpe en ny felg like godt først som sist. Men jeg tjener ikke noe penger på det, så vi ser. Først så må vi ta og mørne den litt. Ja, jeg har vel flere nok på så sett dette her før, men ja, så driver jeg og tar tempen på den. Jeg må få den opp til en sånn ja, den er jo iskald. Den er ute i verkstedet, den er 15 grader. 20, ja. Men jeg må få den opp til en sånn rundt 250 grader her jeg skal bøye. Oi, se der. Det var noe voldsomt. Ja, det er faktisk cirka der jeg vil være. Det er kortere enn jeg trodde. Ok, da har jeg bøyd den litt allerede. Her gjelder det bare om å bruke tid. Så la han få tid til å felgen få tid til å liksom slappe av litt og bruke varme sånn at spenningene forsvinner, sånn at den er mer mottagelig for å bli bøyd igjen. Men jeg har ikke noe særlig tro på dette her, men det spiller jo ikke noen rolle hva jeg tror. Enten så virker det, eller så virker det ikke. Men felgen er laget i Tyskland, og det et godt tegn. Hadde han vært lagt i Kina, så tror jeg ikke jeg hadde gitt å prøve i det hele tatt. Jo, altså, dette her begynner jo faktisk å komme seg. Nå har jeg fått liksom her på dekket. Sitter sånn, begynner å nærme seg sånn noenlunde. Nå er det i hovedsak den leppa her som er skjev. Så her må jeg ta litt sånn gymnastisk øvelse med det hydrauliske stempel, og så ser vi om jeg kan få presset. Jeg får ikke til, det hadde jo gått an å sette dette greiene på stativ, men jeg vet ikke hvor det stativet mitt er nå. Og her, jeg prøver litt til, men jeg har jo fingrene mine kjær, så det for klemfaren her den er stor. Jeg har til og med klart å få Jaguaren inn i garasjen, så hvis jeg skulle gå tom for noe å gjøre, så har jeg jo litt å kose meg med der også. Jo, altså det begynner jo å komme seg dette her. Det er jo vindskjevt ennå. Hva er denne? Cirka her, ja. Så, men for dere så det når jeg begynte, så er det jo vesentlig bedre. Akkurat nå gidder jeg ikke mer av dette. Jeg får ta og kikke på været litt. Så jeg har et par andre små ting jeg må gjøre. Så lar jeg denne her få lov å kjøle seg ned igjen, og så varmer jeg den opp igjen. Jeg er ikke helt 100% sikker på metallurgien her, men også det er så mange forskjellige aluminiumslegeringer som blir brukt. Så en kan strengt tatt ikke helt vite hva en har med å gjøre. Annet enn at en er kjent med et merke, og så kan en gå ut ifra at de bruker samme legering i et annet produkt fra det samme merket, men selv det tror jeg ikke en kan være helt sikker på. Men dette får jeg sitte og hvile seg litt grann. Jeg synes det ser ut som det
det går rette veien. Det er ikke noe kjekt å stå inne i verkstedet og rette felger når det er så herlig ute. Nå kom jeg på noe annet jeg må gjøre. Nemlig å skifte speil, sidespeil. På den bilen, det speilet ser så stygt ut. Så jeg må ta så snu. Se det speilet, det er helt fesent. Så jeg måtte tilte det helt over, sånn. Og så skal det vist komme av. Ja, det var spennende. Nei, det sitter alt for fast. De fikk det til å høres så lett ut. Skulle liksom bare sånn, og så føyk det av. Men jeg tror jeg må gå inn og se en YouTube-video mens jeg laster opp min egen. For i dag tar jeg værprisen. Det kan godt være at det er litt varmere der dere er, men livet er ikke så ille. Det er ikke helt perfekt, men det er jo ikke jeg heller. Her borte på butikken så og det er jo samme typen trær som jeg har på min eiendom. Men det er fordi at jeg har den der arroyoen på eiendommen min som gjør at det kommer kald luft ned langs fjellsidene. Så jeg mister bladene på trærne mine ganske mye tidligere enn bare så litt under 2 kilometer vekke. Så her er jo, de har jo begynt å gulne trærne, men bort hos meg så er de jo helt brune allerede. Trallala! Dette her er en sånn innholdsløs blogg. Jeg hadde ikke noe fornuftig til å komme med. Joho! Hva skal vi finne på for noe moro i dag? Jeg kjøpte et par pils, jeg. Det er alltid... Det gjør alltid en god dag faktisk enda litt bedre. Aha. Tre pakker. Jeg må ha vært veldig snill. 4 pakker, wow. Det er jo ingen andre som kjøper noe til meg, så må vi bare gjøre det selv. Da må jeg. Det tror jeg vet hva jeg. Jepp. Så dobbel CD. Jeg trodde han var brukt, men så var han splitter ny. Og superdrivet på Big Mac virker. Så nå får jeg oppdatert hele iTunes biblioteket mitt. Det er knallbra. Og til dere som ikke er kjent med Flash in the Pan, det er en av Angus brødrene som er halvparten av den duoen. Så ja, når jeg sier Angus brødrene, så er det da AC/DC jeg tenker på. Men der er det altså hele den familien der har markert seg musikalsk. Flash in the Pan er vel den jeg er minst kjent med. Easy Beats er et annet band med en annen bror. Og eller har samme broren hatt mer enn et band, og husker ikke helt dette. Men takk til deg, Arild, som har utvidet min musikalske
horisont, dels bare gjennom å kjenne deg, og selvfølgelig i stor grad gjennom tiden i RFM. Ja, det vil si begge deler, egentlig. Så med det så sier jeg skål, godt folk. Det var godt. Ja, jeg kan jo bare rette opp i det med en gang, så slipper dere å korrigere det. Men det er George Young, og så han Wanda, som er hollender, som er to av de i Easy Beats, som da, og det er på 60-tallet, som da senere går hen og former Flash in the Pan. Og det var jo det Angus og ja, det var vel spesielt Angus, men også, eller begge to, Angus og Malcolm da, som er lillebrødrene, de hadde altså da opplevd at storebror hadde oppnådd musikalsk suksess, spesielt med Easy Beats. Hva er det der hitten deres er? Et eller annet on my mind, er det Friday on my mind? Yes. Friday on my mind, som er en veldig koselig sang, og den hadde de stor suksess med. Så det gjorde at Angus og Malcolm fikk blod på tann, og gikk hen og formte AC/DC. Så det er en familie som har betydd mye musikalsk, og gjør det fremdeles. Ja, takk for det, Knut. Det var jo kjekke ord å høre. Når det gjelder Flash in the Pan, så kommer det mer av det helt på slutten av dagens, holdt på å si, Tannlegeblogg. Jeg er derfor på veien der til nå. Så dere ser, så er det ikke sånn alt for fint vær. Men dette skydekket skal lette, så vi skal få en fin dag i dag, sier de. Og nå håper det da. Ellers er jeg redd at Knut har rett at han vinner dagens vær. Jeg vet ikke helt hva det vil si å vinne dagens vær, forresten. Hva er premien? Ellers har du veldig rett i det, Knut. Videoer fra verksteder er alltid veldig populære. Og du slår jo knockout på han Pug. Ja, dere ser, det er ikke den vanlige plassen jeg pleier å ta værbilder ifra. Sånn Lasseroth-produkten ligger jo langt nede der. Her er et gatekjøkken, storkjøkken, som selger svære paeierpanner og hele kalkuner og hele stekte smågriser og sånt. Så der skal vi bestille julemiddagen vår. Lenger nede i gata her ligger byens etter sigende beste homsebar. Jeg har aldri sett den åpen, men jeg vet at den er åpen hver eneste dag. Jeg tror han åpner klokka 3 om natten og stenger 7 om morgenen. Og på den tiden så ligger jeg jo alltid i sengen. Rett ved siden av, der har du en evangelisk kirke. Rett og slett en lutheransk kirke som hevder at Jesus er livets vann. Rett med siden av de ekstreme. Så litt av en blanding her. Du skal folk ut. Ja, siden vi beveger oss plasser vi vanligvis aldri går, så kan jeg vise litt av det som er her. Her er det en svær metallindustri. Og så er det et treningssenter og sånne asiatisk kampsportformer, alle slags, tror jeg. Og her var det en gang i tiden et TV-studio. Det har nå blitt en møbelbutikk. Det hele tatt er et litt sånn ruskete område dette, som
sjelden aldri går i. Men det nå tross alt snarveien til tannlegen min, så jeg gjør det 3 ganger i året. Og det en av de gangene nå i dag da. Ja, det vel på tide å komme seg vekk fra dette ikke alt for pene industriområdet. Tannlegen ligger på andre siden av jernbanen, så der går det et klasseskille. Klassekamp det noen som har skrevet rett under brua der. Og den graffitien, den har i hvert fall stått der i fall i 12 år. Jeg lurer på om det ikke 14 år siden jeg første gang så den. Ellers det sånn Meridas antifascister og Meridas hooligans. Og så, etter det så kommer vi opp i litt finere strøk. Her finner vi Meridas minste bensinstasjon. Og rett opp forbi den, Basilika de Santa Eulalia. Ja, dette her virkelig en nyhet. Virkelig en nyhet. Jeg må nesten vise det til andre. Se her. Se hva de har begynt på. Se. De har endelig begynt å pusse opp etter de der totalt nedfallende husene. Ikke det kjekt? Endelig skjer det noe. Ja. Skal vi se om vi kan få et bedre bilde av denne kirka her da. Ja, det som du ser her, det inngangen til krypten. Det finnes en lang video på YouTube som forklarer hvordan det der nede. Det der lille der, det en plass hvor de rett og slett går og tilber byens skytshelgen, altså Santa Eulalia. Jeg synes det merkelige greier. Hele kristendommen en merkelig greie, men den katolske kirken, den slår nok av på all fornuft. Men da jeg fremme med tannlegen, så mens jeg inne hos tannlegen, så tenkte jeg at dere skulle få se en video av han spesialisten som jeg viste en video av i går, angående Lionair. For det jo rett og slett ikke noe særlig grunn til å tro at Lionair ble hakket. Han sier at det ikke går an. Nei, her det en mye mer interessante og sannsynlig teori, mens jeg inne og får renst tennene mine. Hi everybody, very welcome to Mentor and yet another video podcast. As always, I hope you're doing absolutely fantastic. Now in this very short podcast, we're going to be talking about where we are standing when it comes to the fatal 737 MAX crash that happened in Indonesia a couple of weeks back. We're going to be talking about the news that are coming out from the Federal Aviation Administration in the US and from Boeing. We're going to be talking about the maneuvering characteristics augmentation system that seems to be a possible villain in this drama. So stay tuned. 31016, everyone right, put on. Clear to land, 31 right. Delta 260. Yes, sir, dude. Right guys, I'm going to start off this podcast with saying that there is a lot of speculation going on right now in the aviation world and in the media regarding the horrific crash that happened in Indonesia a couple of weeks back, where a brand new 737 MAX just seemed to have fallen out of the sky. Now, whenever there's a lot of speculation out there, I tend to take a step back and wait for facts to emerge, because it is not right to sit and speculate about the fate of hundreds of people without knowing anything. But what's happened the last couple of weeks is that the Federal Aviation Administration in the United States have come out
with a emergency airworthiness directive that is directed directly to everyone that's using 737 MAX aircraft. And also Boeing has issued an operational bulletin to everyone, not only the MAX operators, but all 737 operators. Okay. So this is what I want to talk about, because it looks like, even though the interim report has not been released yet, it looks like the flight data recorder has revealed some startling facts about this crash. And what has come out basically is that it is likely that the angle of attack vane, the alpha vane like we call them, which is a small sensor that's sitting on the nose of the MAX on both the first officer and the captain's side below the pitot tubes, that might have been faulty. And because that was faulty, it was sending erroneous signals to the side of that alpha vane. So if it was on the captain's side, the captain would have gotten the wrong indication. If it was on the first officer's side, it would have been the first officer who got that indication. Okay. Now, what the alpha vane does is that it tells the angle of attack of the aircraft. The angle of attack of a aircraft is extremely important because it tells the pilots whether or not they're getting close to a stall. Now, stall is when the aircraft basically stops flying. Okay, you've seen a stall, everyone has seen a stall, you know, when you throw a paper aircraft and the paper aircraft flies and then it kind of pitches up to keep, and then it drops the nose and it falls, and it does so several times. That's basically a couple of stalls that you're seeing. And we, the pilots, the aircraft manufacturers and the airlines definitely do not want to get into a stall condition. So the angle of attack vane tells the aircraft if it's closing in on a stall. But it also gives indications to the flight management computer regarding airspeed. It doesn't give an airspeed indication, but it combines the angle of attack with indicated airspeed. And if those do not match, well, then we might get an IS disagree because of the computer basically being involved. So if the angle of attack vane is inoperative, you can get IS disagree, that's an airspeed disagree, altitude disagree, angle of attack disagree. So these are all very complicated indications for the pilots to deal with. All right, so that's one thing. The other thing is that when Boeing constructed the 737 MAX, they had to fit bigger and more effective engines onto it. That was the whole point, making the aircraft more effective and using less fuel. But by putting bigger engines, they had to also move the engines forward and up slightly in front of the wing in order to kind of fit them still under the very short landing gear, which I've talked about in a separate video. Now, when they did that, they actually changed the stall handling characteristics of the aircraft. And in order to do something about that, make sure that the aircraft was still easy to maneuver in case of a stall, they implemented a brand new system. The brand new system, which is called Maneuvering Characteristics Augmentation System, or MCAS. All right. MCAS basically helps the pilots by recognizing that it's getting close to a stall. So if you're manually flying, the angle of attack is felt to be high, the speed is low, the flaps are up, or you're in a steep turn, well then the MCAS will kick in. And what the MCAS will actually do is it will trim the aircraft automatically forward. This is done in order to help the pilots to push the nose forward, to deload the wing, to make sure that the aircraft does not get into a stall. And it does so by moving the trim forward with about 0.27 degrees per second for up to 10 seconds. So it brings it down to about 2.5 degrees nose down elevator. And if it feels that that's sorted it, well then it will not continue. But if it feels that the angle of attack is still high, it will do it again and again and again. All right, at least this is the way that it has been explained. This has not been properly communicated to the pilots of the MAX fleets. So that's the reason that the FAA came out with their emergency airworthiness directive. It was part, when we do a transition from one variant of a type to another variant, you do a difference course. And the difference course is basically just it could be a computer-based course where the pilots go through and they read through exactly what the differences is with this new type, because it's already included in the type rating. This MCAS seems not to have been part of that course, right? So why is this important then? Well, it looks like the alpha vane on the fatal aircraft in Indonesia was potentially faulty and was giving wrong indications.
And to get you to understand what that means for the pilots is that they would have taken off. They would not have been able to engage the autopilot because the autopilot would not be engaged with this fault. And they would have started to get IS disagree, altitude disagree, and all of these fault messages and flags on their instruments that I talked about earlier. Now, IS disagree, which I've mentioned before in the previous podcast, requires you to do something called memory items, which are crucial things that the pilot needs to do from memory immediately when they see it. And this is to keep the aircraft flying. So the pilot flying would have automatically disconnected, well, they wouldn't have the autopilot, but they would have turned off the flight directors and they would have pitched to, in this case, 4 degrees nose up and 75% of thrust. That's the memory item when the aircraft is flying with the flaps retracted. Okay? So this is what he or she is doing now, well, he in this case. And this is concentrating on flying the aircraft, making sure that it stays level. Okay? The pilot monitoring would have taken up the checklist and started reading the airspeed unreliable, non-normal checklist from the quick reference handbook. Now, if the alpha vane at this point is telling the aircraft that it's closing in on the stall, then as the pilots are doing this, the aircraft is trimming forward, because the aircraft is now trying to help the pilot not to stall the aircraft. The problem is that they're not stalling it. Okay, it's just the alpha vane that is faulty. So this can be counteracted. If the pilots just trim the opposite way, then that should stop the forward motion. But you have to take into account here that the pilot would be very, very concentrating on doing something that they do very rarely, which are memory items. And flying pitch and power is also something that they're not really doing every day. So it is possible that the pilot flying in this case was so concentrating on checking and keeping the attitude at this point that they didn't feel or they didn't think of trimming. Now, if this system is left to run, then it's going to trim the aircraft until it's extremely nose heavy, okay? And it might be trimming it so much that it becomes more than what the pilots can actually handle, right? This is all speculation now, but this is what the Emergency Airworthiness Directive is talking about, and it's also what the Boeing Bulletin is talking about, that the flight crew, if this happens, if the MCAS system is starting to operate without them being in a stall situation, well, then they need to do a different set of memory items, which is the runaway stabilizer memory item. And they also need to try to trim the opposite direction. This is all in the news, but these guys that were flying the MAX on this fateful day did not have this information, all right? So the memory items for runaway stabilizer includes turning off the stabilizer trim cutout switches, which is located to the right of the engine start levers in the central column of the aircraft. And that would have stopped the motor from running, and then they could trim manually. But once again, you have to understand that these are people that are working at low level in a situation they are not used to and with a system that they don't know is existing. All right. So this is why this is becoming such a huge deal in the aviation industry. At any point, as always with accidents like this, there are different holes that needs to be passed, different safety barriers that needs to be passed for an accident to actually happen. There's still a lot of question marks why certain things weren't done and why the trim was allowed to move as far forward as it actually did. If it did, once again, we're waiting for the interim report still. But this can give you a little bit of an idea of what might have happened. So the pilots might have ended up with unreliable airspeed, with a runaway stabilizer that's trimming the aircraft forward. Another system that is also, and is available also on the 737-800 that I fly myself, is that if the aircraft feels a stall condition, it will actually increase the amount of pressure needed. The centering and feel units, as in the units that simulating the forces on the yoke, will actually make it harder to pull back and easier to push forward. This is also part of the stall protection system, to make sure that the pilots, if they find themselves in a potential approach to stall, can push forward and unload the wings easily. But of course, if you then combine a heavy trim forward together with this system, together with the low altitude, well, then you start to see where this can potentially lead. So
these are some of the theories that are out there. These bulletins from Boeing and directives from the FAA is highly suggesting that they know that these systems are involved. But in any case, these systems need to be known by the pilots who are flying the aircraft, because we always operate on situational awareness. And technical situational awareness is crucial. If we know that a system exists, well then that will make us understand, why is the aircraft now trimming forward? Maybe that is connected with these indications. I need to trim back, or I need to do these memory items. But if we don't know that, it becomes much, much harder, and it just becomes more confusing, and it can add to the whole loss of situational awareness picture that can then lead to further problems down route. I hope that makes sense, guys. That was just a small kind of explanation of all of the rumors that are floating around on the internet. Once again, I do not have the answers. We will not have the answers to this until the final report is released, and that is probably going to take a good year or more before all of the different pieces to this puzzle is put together. So I want you to refrain from guessing and listening to media too much. Wait until you see facts, and a great source for that is the brilliant site AvHerald, Aviation Herald. If you just put avherald.com, you can find great factual information about all of the different accidents or incidents that happened throughout the world that are of any interest. So check out that site, I highly recommend that. And come into the Mentor Aviation app after you watch this video, and we can discuss it further there. That's why I made the app. The app is free for you to download, and I want as many as possible, both pilots, pilot students, aviation instrument, people who are afraid of flying as well, to come in and ask your questions. There are no stupid questions, guys. All of you are welcome inside of the app. And I've also made quite a few instructional videos. So if you want to see, for example, how we deal with a Cat 3 approach, or how we do a TCAS avoidance maneuver, or a rejected takeoff and emergency evacuation, that is all inside there as well. That is for sale. You can buy that if you want, but the app in itself is completely free. Have an absolutely fantastic day wherever you are, and I'll see you next time. Bye-bye. Jeg vil jo si at det hørtes ut som nokså sannsynlig teori. Jeg ser ikke at det er noen grunn til å tro på at noen hacker flyet, i alle fall. Det synes jeg er veldig, veldig usannsynlig. Dere lurer på gjerne på hva en gammel Chaplin-film har her å gjøre. Det er litt av underholdningssystemet her hos tannlegen min. Ja, en utrolig flott både venterom og det hele er veldig bra. Og du skulle sett hvordan det ser ut inne i behandlingslokalen hans. Så her er de som har dekorert dette i tilfelle dere får lyst på en sånn dekorasjon. Som det står på veggen her. Nå kan jeg begynne å smile igjen. Ja, jeg var jo altså ferdig hos tannlegen da, og står her og smiler med fine, nypuste tenner. Det er jo helt utrolig det der nye tannlegeutstyret de har fått, som gjør at det ikke gjør vondt i det hele tatt. Husker dere hvor jævlig vondt det var å gå til skoletannlegen? Jeg mener at vi burde kollektivt saksøkt skoletannlegen for all det ubehaget og all den tannlegeskrekken som de har påført oss gjennom å utsette oss for skoletannklinikken i Stavanger. Det var helt jævlige greier. Unnskyld språket mitt. Men det var helt jævlige greier. Jeg synes heller ikke at det er noe særlig kjekt at de allerede har begynt å sette opp julepynten. Det er jo alt for tidlig. Vi er jo bare midt i november. Så her er det to svindlere på ett sted. DHL. De som tar seg betalt for toll på private mobiltelefoner som er igjen
lysglimt i Spania. Akkurat så skulle vært en ny mobiltelefon. DHL, det er jo som kjent transportselskapet fra helvete. Også posten. Ditt postkontor står der. Men de klarte for helvete ikke engang transportere kaffen, altså. Faen. Nei, jeg skal ikke begynne å banne, det er ikke min stil, men jeg er rett og slett så trekte på DHL. Aldri bruk DHL i alle fall. Ta heller sjansen på posten. Det er i hvert fall billigere. DHL, det er det jævligste. Og her kommer det en jævel gående. DHL er transportselskapet fra helvete, kort og godt. Der kjører dritten. Supervakker er jo ikke akkurat denne gata da. Det var sikkert en del som husker gamle paradis, holdt jeg på å si. Bar Tropikal, som lå her. Nå er det noen som har startet opp en ny bar. Jeg har ikke vært inne og prøvd den ennå, det er noen måneder siden de startet. Kanskje vi skulle prøve det en eller annen dag. Sånn ute i desember en gang, kanskje. Ja, vi er jo ganske nær jernbanen, så det er jo sånn jernbanegraffiti her, som det er jo... De tror de er i New York, vel. Så kan se at de har skrevet «Fuck islam», og så har de skrevet over «Fuck fascistene», og så har de skrevet at det er nødvendig å fucke islam. Og rett og slett... Feminisme, det er ingen løsning. Ja, da ser dere Adif sitt bygg, så det er derfor det er graffiti her, da. Det er typisk sånn jernbanegreier. Dere som har fulgt med i kaffebloggen en stund, og videobloggene mine, vet jo at det her hadde UGT et veldig fint bygg med skikkelig flotte palmer. De burde vært straffa for miljøkriminaliteten, det greiene de har satt opp der nå. Og så har de fjernet alle palmene. Nei, sånt er ikke bra. Rett med siden av så ligger det som en gang var et gammelt supermarked. Det har de bygd opp om til en sånn plass for ungdom. Det er sånn treningslokaler for band. De 2 første månedene etter at det ble åpnet, var det mye aktivitet. Men nå er det sånn bortimot helt utdødd. Så helt vellykket satsing var det ikke. Men det er i hvert fall muligheter for band å trene her. Så det er i hvert fall greit nok det da. Det er jo noen flinke artister som kommer her fra Merida. Kanskje jeg ser om vi kan finne et klipp til i morgen. Eller hva dag det blir jeg lager neste blogg. Fasadekledningen er jo ikke akkurat så veldig gode da. Her ser dere han har sprukket og en trikant har falt ned. Men nå skal dere se rundt hjørnet her. Det er det jeg vil kalle veldig, veldig dårlig arbeid. Den gamle graffitien er i ferd med å komme fram. Dette her... Greiene her, det er en nattklubb som har åpent, ja, som sier nå og da. Det hender de har åpent, så han er ikke stengt, men det kan gå mange måneder mellom hver gang han har åpent. Ja, det kommer frem til akvedukter. Los Milagros. Begynner været å bli litt bedre. Står i hvert fall i solen nå. Men selv om jeg står i solen, så er det i hvert fall iskaldt, så... Trenger litt mer varme også. Jeg tipper det er mindre enn 15 grader. Kan det være så mye som 15? Ja, det kan vel det, men i hvert fall ikke en grad nærmere, tror jeg. Her er i hvert fall den kjære akvedukten vår. Sikkert så er jo at det er ganske viktig å få filmet og lagt ut en liten video av akvedukten på YouTube hver eneste dag.
Så her Meridas stolthet. En av de da. Vi har jo mange andre monumenter. Akvedukter de los Milagros i all sin herlighet. Og med sin, skal vi si, veldig skiftende zone foran. Hvorfor de ikke rydder opp her? Det skulle jeg likt å visst, altså. Går ikke an å ha noen kunstutstilling i denne elven lenger. Kunsten vil jo aldri klare å nå fram til Rio Guadiana. Vi har lurt på hvorfor det så mye trafikk i denne gaten her sånn plutselig. Og så viser det seg at GPS-ene sier at du skal svinge ned her. Det det minst logiske som finnes. Nei, den gata der oppe jo uten fartsdempninger og helt grei å kjøre i. Vår gate ser vel kanskje grei ut, men det fartsbegrensninger, og så det et elendig kryss i enden. Her stod der en bobil i natt igjen. En veldig populær plass for bobiler. Det synes vi jo at det bare kjekt da. Jeg tror det Goldie som trekker de her til. Ja, der var jo Goldie. Det betyr jo at jeg kommet hjem. At jeg kan begynne å klippe sammen denne kaffebloggen. Laste ned været fra Stavanger for i dag. Men mens jeg gjør det, så kan vi jo se på været fra i går i Stavanger første. Tenkte jeg skulle ta meg en tur ut mens denne var lys der, men fy fele for en tåke. Det ikke så mye en ser kaldt, altså. Kaldt og rått. Men jeg tenkte jeg skulle ta en tur opp til tårnet i hvert fall. Utsikt til utsikt. Vel, jeg har fått ta en video derfra, så får vi se hvor lenge jeg orker å gå ut denne gjørme her. Det skal være tårn der oppe. Det var det for sist gang i vår Stavanger, men jeg får bare gå den vanlige retningen og se om det står det fremdeles. Ja, nå kjenner du i hvert fall igjen hvor jeg står den. Men det var ikke mye utsikt som jeg regnet med egentlig. Gansfjorden en eller annen plass der borte. Og Tåkehavet en eller annen plass her borte. Ja, det var noe voldsomt med tåke det var i Stavanger i går da.
Det har heldigvis blitt litt bedre vær i dag. Ja, været her i Merida har jo blitt mye bedre i dag, så i går var det jo rett og slett helt forferdelig. Jeg har fått noen kommentarer som jeg gjerne må se på. Jeg skal jo også høre Flash in the Pan øyeblikk nå, men jeg tenkte å få med de siste kommentarene. Det er alltid kjekt. Og da kan jeg lese kommentaren fra Christian, som sier: «Stå på, Arild, se fremover. Du lager mye bra i den nye kaffebloggen.» Og da sier jeg tusen takk til Christian for den hyggelige. Ha-ha-hakk. Ser ut som noen har hakket vær i Stavanger, sier Knut om gårsdagens kaffeblogg. Ja, han kom 2 ganger, men det var jo en NRK-medarbeider som beklagte teknisk feil der. Det var derfor han kom så sent, kaffebloggen i går. Det var skikkelig mye problemer med rendringen plutselig. Og ja, jeg orket ikke begynne om igjen for å ta vekk den. Da hadde gjerne ikke kaffebloggen fra i går ikke kommet før til midnatt. Jeg begynte jo på den klokka, jeg tror det var 5:30 om morgenen. Hvis det ikke var enda tidligere. Dere så det var jo kålsvart på det første bildet. Så jeg hadde tenkt at nå skal kaffebloggen bli tidlig ferdig. Men så var han altså ikke ferdig før klokka 18. Det var derfor titelen var «Morgenstund tull i grunnen». For det hjalp jo ingenting når det gjaldt å få kaffebloggen tidlig ferdig. Knut skriver også at han ser ikke bort ifra at det er mulig å skjule seg på internett. Ja, det er en lang kommentar. Han tviler til at VPN skjuler deg. Jeg vet ikke, jeg har ikke greie nok på det, men ifølge VPN-leverandøren så gjør de det, og de logger heller ikke hvor du har vært. Så NordVPN, jeg har tro på de. Tor-browser, det har jo ikke til iPhone, men til PC så høres jo Tor-browser veldig bra ut. Men jeg har ikke så mye greier på det heller, men jeg vet jo at med Tor-browser så er du egentlig på det svarte nettet, og da skal det ikke være mulig å se deg, men jeg har ikke greier på det. Det hadde vært veldig kjekt hvis noen som har greier på det kunne kommet med en kommentar. Jan Sverre for eksempel, du har vel greier på det, men jeg vet ikke om du ser kaffebloggen lenger. Savner dine egne videobloggere i alle fall, Jan Sverre. Knut han sa i sin blogg at han hadde lært mye om musikk av meg, blant annet Flash in the Pan. Flash in the Pan, det er jo et sånn litt merkelig uttrykk. Flash in the Pan, det er jo det som var et sånn mislykket skudd. Du hadde stappet kruttet ned i, og så gikk det ikke av noe skudd. Det ble bare flash in the pan, så måtte du gjøre alt om igjen for du kunne skyte et nytt skudd. Flash and the pan, det vet jeg ikke om gir noe mening i det hele tatt. Det kan jo Knut gjerne kommentere. Jeg visste ikke at det var jeg som var årsaken til at du oppdagte de. Det er hyggelig det. Du er vel ikke akkurat den som gjorde at jeg oppdagte Queen, men for det hadde jeg jo endret søkt for. Men det er vel mye på grunn av deg at jeg ble sånn ekstra Queen-fan også, tenker jeg. Så det går begge veier. Nei, jeg har jo vært på Queen-konsert og sånt, så det var ikke sånn at jeg var i Drammenshallen. Det var et forferdelig konsertlokale, men det er jo en helt annen historie. Men vi skal høre Flash in the Pan. Og jeg tenkte en uoffisiell video som jeg selv har lagt, Lights in the Night, kunne passe. Så får dere ha en riktig god mandag. Se, nå kan jeg smile. Akkurat sånn som det stod på skilt inne hos tannlegen. Jeg kan smile. Ha en riktig god mandag. Hello, this is Tannlegeblogg together with RFN. America's Rock and Roll FM. America's Rock and Roll FM.
The station where rock and roll lives. Sitting in the kitchen, coffee on the boil. Staring at the bacon, goodbye olive oil. Think another feeling, have another smoke. I've got money in my pocket, but I'm feeling broke. Try to read a paper, try to read a book. Walk another circle, hanging on a hook. Talking to the ceiling, feeling kinda ill. If the radio doesn't get me, the TV will. Lights, shiny bright. What's it like? In the light, come down. Lights in the night, come on down. Lights in the night, standing by the window, balance on the brick. Kiss another bottle, sink another drink. Throw away the feeling, throw away the pill. If the bottle doesn't get me, the thinking will. Lights, shiny bright. What's it like? In the light, come down. Lights in the night. It's easy to believe. Lights in the night. Air FM Rock Stereo. With less talk and more rock.
FM, the best rock station. Bollestad. Nei takk. Bollestad. Nei takk. Hej kära publik, hjärtligt välkomna. Vi ska kora skönhetsdrottningen mitt framför era ögon. Vilken härlig publik ni är! Flickorna! Får jag lov att presentera vinnaren? Om du skulle få bestämma i världen, vad menar du skulle vara annorlunda då? Jeg synes det er innmari dumt med krig og fred og religion og politikk og sånn. Og så synes jeg det er innmari viktig at skjønnheten kommer innenfra. Kaffebloggen i HD og uten lydsensur finner du på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost.